Det dårlig vintervær her sørpå I Horten torsdag den 8. april 2018. Vi I IT-systemer skal på fototur til Tromsø. Polarjakka og greier. Peter hjemme og holder fortet. Du skjønner, Øyvind har fått seg enda en ny hobby, kjøpt seg fotoutstyr og har lyst til å forsøke seg på å fotografere nordlyset. For å få til det, så det visst nok lurt å reise nordover. Terje med for å passe på. Han liker å reise og organisere. Jeg med for å forsøke å finne ut hvem disse folkene som jakter på nordlyset egentlig Hva driver dem? Hvor kommer de fra? Hva gjør de? Og hva slags utstyr har de? Dette blir en jakt på de som jakter på nordlyset. Og vi heldige, får vi kanskje også sett nordlys. Det skumring, og vi sjekker inn. Det blir bra. Mikromidas. Til sånne småbilder. Ja. Nå bærer de vei til fjellheisen for å fotografere Tromsø by night. Vær bra, ingen skyer, helt klart. Men heller ikke noen nordlys å skue. Øyvind lærer villig vekk om å fange lys inn I en boks. Går inn, 5 ganger, 10 ganger. Ikke sant? Så zoomer jeg. Ja, det klart faktisk. Når du får grønt, så du innenfor. Det få andre fototurister å se som jakter nordlys. Og så bærer den ned igjen. Ved brua, på vei tilbake, så lyser ishavskatedralen vakkert opp I mørket. Det fredag, og vi bestemmer oss for å reise rundt på Kvaløya. Over Sommarøy og helt ut på Hillesøya. Vi spiser raskt frokost, pakker fotoutstyret I bilen og legger I vei. Været strålende. Her skal det fotograferes. Vi stopper på forskjellige steder som vi synes ser fotogene ut. Thank you.
betyder att du på dagtid kan köra lång exponering. Ja. Det gör att vattnet blir helt så blurry. Fint, ikke sant, selv om det masse sol. Så nu fick jag 8 sekunders exponering på den brygga. Ja. Med fjell och allt sånt. Så det blir spännande att se. Så bærer det videre tilbake til Tromsø. Ved flyplassen finner vi nok et artig og morsomt motiv. Kan vi få noen gode bilder her, mon tro? Men nå ser vi at vi begynner å få dårlig tid. Vi skal rekke å komme opp med fjellheisen før det blir mørkt. Og så må vi stoppe innom Ishavskatedralen på veien for å få med oss den I dagslys. Ifølge Øyvinds nordlys-app ser det lyst ut for å finne nordlys I kveld. Vi rekker det akkurat I tide til å få med oss hele lysspektret fra dag til natt. Og denne gangen vi ikke alene her oppe for å fotografere. Her står fotoapparatene rigget klare. De skyter det ene spektakulære bildet etter det andre. Jeg kommer I prat med flere av de, og det mange tyskere, asiatere og kanadere. Bare oss som norske faktisk. Mange av de som her har reist ens ærend til Tromsø for å fotografere nordlyset. Det blir mørkere og mørkere. Vil vi finne nordlys I kveld? Og ja da, her kommer nordlyset på besøk. Det bare å stille inn kamera riktig. Det ikke fullt så lett med smartphone. Lørdag bestemmer vi oss for å gjøre oss litt kjent I byen. Vandre I gatene, gå på kafé og på museum. Vi veldig fornøyde med gårsdagens suksess med nordlys og det hele. Etter kafébesøket finner vi mange morsomme motiver på vei til Polarmuseet. I Polarmuseet finner man historier om fangstliv og ekspedisjoner I Arktis. Det jommen I meg litt tid til kreativ knipsing også.
Videre I dag bestemmer vi oss for å reise en tur østover I stedet for vestover. Ta noen ferger og komme til et sted som heter Olderdalen og inn på E6 og kanskje fotofilmer litt på veien. Kanskje har en middag der også. Men ved Breiviks eide fergekai rekker vi akkurat ikke båten. Og det flere timer til neste ferge går. Vi bestemmer oss derfor for å filme litt og heller snu og kjøre tilbake til Tromsø. Det vakkert ved Breiviks eide. Ikke akkurat mange mennesker å se, men likevel vakkert. Det jommen litt tid til quadcopter-filming også. Ny dag, nye muligheter. Polaria et arktisk marint opplevelsessenter. Her kan man lære om forskning og kunnskap om Arktis. Vi finner utstillinger, panoramafilmer og akvarier med sel, fisk og sjødyr fra arktiske områder. Så det på tide at vi reiser hjem igjen. Tiden går så alt for fort når man har det gøy. Har jeg funnet ut hvem, hva, hvorfor og hvordan disse som fotograferer nordlyset Ikke helt. Men jeg har I hvert fall nærmet meg litt og fått litt mer forståelse. Laget av IT-systemer.